Når du skal måle størrelsen på et massasjeballokk, så er det veldig viktig at du har enten en vinkel, målbånd, og hvis ikke du har vinkel, så kan du bruke 2 pinner. Vi tenker først å vise med vinkel hvordan du gjør det. Så legger du den på i 90 grader på hjørnet. Så måler du fra det nullpunktet her ute og ut til der det begynner å bue. Og det er da 23 cm, og du ser andre vei, det er 23 cm begge veier. Men har du ikke en vinkel, så kan du som sagt bruke 2 pinner. Så legger du deg sånn, så du danner en vinkel. Og så måler du fra det 90 graders hjørnet inn til 23 cm, og du måler 23 cm inn den veien. Så har du ikke en vinkel, så kan du sagt bruke 2 pinner. Og når du skal måle størrelsen av lokket, så går du midt på lokket, tar målbane, måler ut. Det er 2,14 meter. Og så går du midt på den andre siden. Og da er det 2,14 meter til underkant. Så er det viktig at du måler skjørtene nå. Skjørtelengden, og når du måler skjørtelengden, så går du bare fra toppen og ned. Og den er 15 cm.